en selvstyrende del av det danske kongeriket. Og den forfatningen betydde blant annet... Ja, den gav mulighet for at det kunne være et eget færøsk postverk. Og da kom så, var det så två saker som man diskuterade. Skulle man ha eget færøsk postverk eller skulle man bara ha færøska frimärker? Men det dröjde ett tag innan det blev några frimärken. Ja, det var inte förr i 1975 att det kom færøska frimärker. Och eget postverk kom i 1976. Mm. Grunden till att man fick egna frimärker allerede i 75 var att man ville att frimärkena skulle berätta om Färöarna. Vi har ett stort behov för att lite land har alltid stort behov för att kunna berätta i utlandet om att man existerar. Salget av frimerker til cirka 300 000 samlere rundt om i hele verden gjør altså dette til den nest største eksportartikkelen i landet. Den filatelistiske avdelingen gir også arbeid til omkring 100 personer. Bare norske samlere kjøper frimerker fra Færøyene for rundt omkring 2,2 millioner kroner hvert år.